super liten sak som jeg har prøvd ut i et par sesonger. Som er for bra til ikke å dele med alle. Har ingen relasjoner, blir ikke sponset av Biltema, men dette er bare en genial dings. Den veier under 350 gram. Litium-polymer-teknologi. Har 10.000 mAh i seg, hvilket betyr at du kan gjenta flere startsekvenser. Jeg har startet to motorsykler med den her nå, og fortsatt så er maks strøm på strømindikatoren. Den er liten, hendig, har plass til den kablinga du trenger for å lade den opp, pluss at du kan ha telefonledninga der, for den har jo da vanlige ladeporter. Den har en nødlysfunksjon med både blink og det å kunne hjelpe deg å ha en lommelykt ved behov. Den har en veldig tydelig batteriindikator som hjelper deg å kontrollere når du må lade den opp igjen. Og så er det jo det mest geniale med den er jo den her funksjonen. Det er jo den muligheten til å få starthjelp ut av en så liten sak. Det er såre enkelt, man plugger den bare i. Og så er det å plugge den på batteriet. Skal vise det på sykkelen nå. Den gamle Caddyen, når den var tom for batteri, den har vært starthjelp for flere av naboene sine biler, så den må bare anbefales. Du har sett tipsene til hva bør du ha med av verktøy på motorsykkelen, så smeller vi opp en liten lenke til den der.